spillere til B-finale. Årets gymnastikkmester står i dag. Da har vi gjengen på vei inn mot første kurven. Det er Adam som har gått en liten bedre start. Vi har Victor som kommer på innsiden her på vei på denne åken. Det er Victor Adam som har fått en start på vei mot denne kurven. Adam och vi har Victor som ligger hårt på en bakom de där mellan Niklas och Douglas. Sen har vi då första semifinalen pojkar.